Achso, Ming. Aber die Dinge. Hä? Ich bin halt. Ah ja, nu så må du ut igjen. Hæ, kom igjen! Du vrir på den! Åh, sånn ja! Gud, hva som vinner ut? Det var ingen. Åh, Gud! Bernes! Var ikke akkurat da skilt ut av den? Ja, du zoomer og sånt, jeg ser det på linsa. Ja. Gjør du det? Ja, for den blir større og mindre. Ja da. Ja da. Skjer ikke så mye, det skjer egentlig bare stolene. Der Værnes. Hva skal jeg? Den er god faktisk. Tror du hadde drikket Pepsi Max? Nei, Pepsi, det er cola. Å, den var tom. Æsj. Du har aldri, nesten aldri skjedd at jeg drukket Pepsi Max. Hva? Jeg tror ikke. Jeg tenker meg, så tror jeg. Hallo, vi er på hel. Nå er vi på hel. Au! Ikke zoom inn. Nei, nei. Jeg ser da at du gjør det. Jeg zoomer inn, jo. Nei, det er ikke hele tatt å se det inn.